Vi skal få høre om innlandets utfordringer og muligheter. Her innlandets aller første fylkesmann, Knut Storberget. Har dere trua? Etter alle disse foredragene skal få lov til å avslutte på mange måter denne bolken. I hvert fall gå mot slutten av denne bolken. Og alle poengene tatt. Og det siste føk nå, for jeg hadde tenkt at salen skulle klappe for kommunalkomiteen, for jeg synes det var viktig at de var her og hørte. Og så har jeg lyst til å si det at når vi ser på mulighetene i innlandet, og skal vi få noe ut av det, vokse, skape bedre liv, så er vi helt avhengige av å anerkjenne hverandre og gi hverandre honnør når vi fortjener det. Og den jobben som nå for eksempel fylkeskommunen gjør med Even, Øvd og andre politikere i spissen, Trond Bammerud på administrasjon, det jo fra det offentlige side, det offentlige Norge, en av de virkelig store reformene. Og det tatt av ganske djerve politiske beslutninger som det kan være krevende å stå i, og som skal danne grunnlaget for mye av den aktiviteten som vi har fått beskrevet. Og jeg må jo si at jeg synes politikerne i innlandet fortjener applaus for den jobben de nå gjør. Og jeg mener jo at vi står i en tid hvor både det offentlige fra stat, altså fra mitt ståsted, men også fylkeskommunen og alle kommunene vi har, 46 stykker, på mange måter opplever et momentum, som det heter på fint, og en mulighetsstart ved nettopp å gjøre en reform i det offentlige. Og de foredragene vi nå har fått høre viser jo at vi har muligheter. Og jeg kunne ha nevnt på mange områder, og kanskje fire områder som jeg har lyst til å peke på nå. Vi må bli flinkere å tenke på tvers ved siden av å rose hverandre. Tenk på tvers geografisk. Jeg nevner ofte Sør-Fron kommune som grenser til Østerdalen og Valdres. Men vi må også tenke på tvers av fag. Og de innledende foredragene vi nå har hørt, og senest det siste, viser jo behovet for det. Så trenger vi en sterkere stemme sentralt. Og mye av det som nå skjer, enten er hos fylkesmannen, eller i fylkeskommunen, eller i kommunene, vil jo danne grunnlaget for at vi blir hørt i tilstrekkelig grad i de foraene hvor vi trenger det. Denne konferansen er jo nettopp et bevis på at det går an å mønstre for å skape en politisk dagsorden rundt de størrelser som vi liker. Og det er også sånn at vi må tørre og si til oss selv, i hvert fall vi i det offentlige, at det må kunne gå an å drifte det offentlige på en annen måte for å møte de utfordringene vi står overfor. Både drifte mer effektivt, men også tenke annerledes i forhold til virkemiddelbruk. Og særlig sentralt for oss i innlandet, hvor vi har et utdanningsnivå som for lavt, er det å bygge opp kompetansen. Og derfor er det så bra at vi har sterke fagmiljøer, vi drar veksler på, det hørte vi i siste foredrag, både NMU og NTNU på Gjøvik. Og det helt avgjørende for oss at Høgskolen i innlandet får den universitetsstatusen de i disse dager driver og sliter hardt for å oppnå. Det må vi gi dem backing på. Og mange av dere har jo snakket om det som potensialet. Og det fantastisk å se at nå liksom plastbestikk på vei ut. Jeg hater plastbestikk, synes ikke det noe fint, men jeg ser at det et godt alternativ. I tregaffel og treskjea. Det som litt trist jo at mye av det der laget ikke her, men i utlandet. Og mange av dere har jo nettopp pekt på de mulighetene vi har for å produsere mer og foredle mer. Og det som sist foredragsholder sa, vi må ta inn over oss at en av forskjellene i forhold til de ressursene vi rår over i innlandet, det jo at vi kan være en av de viktigste aktørene. Vi altså det største skogfylket og det største landbruksfylket. Vi kan være en av de viktigste aktørene i den grønne revolusjonen vi inne i. Og som det ble sagt, vi altså den første generasjonen som virkelig føler på kroppen hva klimaendringene betyr for oss. Vi føler det hver dag. Vi ser det i beredskapsavdelingen hos fylkesmannen, hva slags konsekvenser det har. Folk i kommunen opplever det. Og vi antagelig den siste generasjonen som virkelig kan ta grep for å forhindre en utvikling som virkelig for det globale samfunnet, men også det lokale, vil være svært alvorlig. I dette arbeidet, også sett fra mitt ståsted,
så må vi ikke glemme at det som jeg håper å si, en av fire pilarer i Even sin snart igangsatte arbeid, i hvert fall, med innlandsstrategi, det hvordan innbyggerne våre har det. Og vi har ikke snakket så mye om det så langt i dag, men det jo grunn til å peke på at våre ungdommer, så har vi altså en andel som ikke i arbeidslivet, men som går på helserelaterte ytelser, som høyere enn landet for øvrig. Et utenforskap som vi må ta på det høyeste alvor. Vi ser det hos oss hos Fylkesmannen, men man ser det også ute i kommunen, og vi opplever det i familiene. Og det en utfordring for oss at innen disse 10 årene gått, så har altså antall over 75 år i innlandet vokst med 50% innen 2030. Og det betyr jo at skal vi skape bedre liv for folk, så det offentlig også nødt for å ta seg selv i nakken og se på hvordan vi møter dette forventningsgapet som vil komme i forhold til det offentlige velferdstilbud. Og det ikke irrelevant for byggingen av innlandet. Og jeg sier det til de kjedsommelige, jeg sa det i går, blant annet i kommunalkomiteen, jeg sier det til dere i dag, og jeg kommer til å si det i morgen. Også i innlandet, så har vi også unger som i dag skal dra hjem fra skolene og vende hjem til hjem og til familier, hvor man nesten daglig opplever vold og overgrep. Og vi tror noen ganger at de bor i Justisdepartementet, men de gjør ikke det. De bor i Skjåk og Blesja og Os og Våler og Kongsvinger, Eidskog og Hadeland. Og vi har cirka 8-9 tusen unger bare i innlandet, det grunn til å tro, som daglig opplever det. Så vi skal tenke mer og utover det å bygge firefeltsvei og dobbeltspor og jernbane. Vi skal gjøre det også. Men vi skal bli noe mer enn en transportåre mellom Trøndelag og Viken. Og vi jo klare for å være med på dette samarbeidet. Men vi ser, og vi ser på hvordan vi organisert, at vi helt avhengig av å organisere dette på en bedre måte og en annerledes måte. Og jeg sier ikke nødvendigvis at man skal ha kommunesammenslåing i innlandet, vi har ikke hatt noen. Men vi må ha en diskusjon knyttet til hvordan det lokale apparatet møter innbyggerne, også i innlandet. Og en del av de parametrene som man har pekt på i foredragene nå, med lange avstander, vi ønsker jo at folk skal bo slik. Og vi ser jo at det verdi at folk bor sånn. Og vi ser også at faktisk når det gjelder en del sosiale parametre, så sparer vi ganske mye ved at folk kan få lov til å bo sånn. Så når jeg ofte ble spurt i min tidligere jobber i forhold til hvorfor det så lite kriminalitet i Norge, så en av årsaksbildene at vi har høy tillit, men vi har også en bosettingsstruktur som bidrar til å øke bolyst og trivsel. Og derfor så det en viktig oppgave for oss, enten vi sitter på et statlig post, eller en fylkeskommunal, eller man ute i virksomheter, privat eller frivillighet, å se på til enhver tid at de strukturer vi har rundt oss, de bare verdifulle når de gavner borgerne og de som innbyggere og som får sine tjenester. Det har ingen verdi i seg selv. Jeg har lyst til å avslutte med å si at det mange som har vært opptatt av hvordan vi organiserer oss, hvor fylkesmannen har sitt hovedsete og så videre. Men når vi møter folk flest ute på handletur, så skjønner jeg at det betyr egentlig ganske lite hvor jeg sitter, for å si det sånn, som et eksempel. Mange som sier til meg, hvordan har du det i fylkeskommunen i dag? Og da skjønner jeg at det ikke så farlig hvor jeg sitter, for jeg jo ikke fylkeskommunen. Og sånn sett så kanskje noen av oss også skal ta litt tak i forhold til å endre, være villig til å endre, og sette innbyggerne i innlandet sine behov først. Og det der fylkesmannen i innlandet står klar til å være med på samarbeid, se på nye måter å jobbe på, og også være en initiativtager som bidrar til at vi utløser mye av den veksten som vi har fått godt illustrert så langt i dag. Lykke til, og takk for oppmerksomheten.